Hei YouTube, dette her er gameren, tidligere kjent som Outcast Tim. Jeg har siden jeg var 7 år visst at jeg egentlig er, eller at jeg er enhet da, men at det ytre ikke helt har stemt overens. Og det har tatt meg frem til nå, og tørre å stå frem. Jeg sto frem i juli. Navnet mitt ble lovlig endret til Beth Kelly, fra Tim Berry. Eller Timmy, blant venner. Det er en del følelser i dette, så håper denne videoen blir grei nok for dere. Jeg dro til en psykiater i juni, og så i starten av juli. Og hun ville at jeg skulle si det selv, to ord. Kjønnsoperasjon, og at jeg egentlig er jente. Jeg skjønner hvorfor hun ville at jeg skulle gjøre det. For, som hun selv har sagt i ettertid, at det da ble vært lettere for meg å være stolt av meg selv i prosessen som jeg nå har frem på meg, og som jeg nå har kommet godt i gang med. Jeg har vært litt redd for å komme ut for gamingverdenen, og dette er egentlig den siste gruppering mennesker jeg har noe med å gjøre, som får vite om det. Litt fordi at det er nesten blitt gjort en slags sport og humor i å latterliggjøre ting som er annerledes visst nok blant enkelte gamere, både eldre enn meg og yngre enn meg. Og jeg har vært litt redd for reaksjonen på det. Men nå er det der at jeg blåser i hva folk sier om meg. Og derfor er jeg modig nok til å komme ut til gamingverden. Så det. Okay. Når jeg var 7 år, så skrev jeg dikt for første gang. Og det var da min terapi da. År etter så hører jeg denne plata av Kiss, Destroyer. På CD-en så er det nummer 8, sangen Beth, som da har blitt min sang resten av livet. Jeg har hørestykker, og måtte bruke blyanter på et utall av kassetter. Jeg har 3 CD-er i min leilighet nå som jeg har hørt i stykker på grunn av den. Jeg er såpass gammeldags at jeg har en CD Walkman som jeg ligger og hører på av og til ved senga. Men i alle fall, jeg håper på støttende kommentarer. Jeg og min mentor kommer til å... Jeg og min mentor, Dalun Rising Q3, eller Hege. Si hei. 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 Hun og jeg, vi skal lage en ny kanal. For det blir feil for meg å ha en kanal som heter Outcast Tim. Når det nye navnet mitt faktisk er lovlig, og Tim er dødt. Det ville bare føles rart. Jeg kommer til å beholde denne kanalen levende. For kommentarer og views. For ellers ville x antall timer med arbeid med min mentor vært bortkastet egentlig. Ikke sant? Så da beholder jeg to kanaler. Så. Dette her er da Beth K. Lancer, 23, og Hege, The Lunar Rising, 23, som sier begge to. Keep on gaming like a free nerd. Nerd.